Det nå 5 dager siden jeg forlot Oslo, og jeg ute og kjører turister for Bussring. Jeg har nå sluppet av en gruppe her i Bergen, og i dag skal jeg hente en helt ny gruppe. Det en gruppe med gamle pensjonister fra Frankrike, og de skikkelig blide og artige. Og se hvor jeg har parkert i natt. Jeg har parkert rett ved Grieghallen. Altså, jeg må jo ha vunnet til Lotto. Det her nesten umulig å få til. Men jeg skal hente gruppen om 5 minutter. Jeg får starte opp bussen, komme meg av gårde og starte et eventyr fra Bergen helt til Nordkapp. Så var man på plass i Gudvangen igjen. Dette andre gangen på noen få dager jeg her. Og skulle det ikke være plass borte på Skjell, så kan du faktisk kjøre bort hit på baksiden, der hvor du har skiltet inn til Nærøyfjord. Og her det et gammelt fergeleie, og her har de altså gjort det her om til en reguleringsplass for busser. Så da har jeg 2 timer og 1 kvarter pause. Jeg tenkte å fylle tanken, selv om jeg gjorde det sist jeg var her. Bare toppe den litt, så jeg slipper å tenke på det et annet sted i Norges land. Og så ser jeg jo det at jeg har blitt ganske skitten. Gudvangen har faktisk på Skjellstasjonen lagt ut en slange, så du kan spyle bussen litt med. Ikke at du får noe høytrykk av den biten der, men du får nå i hvert fall vekk den aller verste driten. Det jeg elsker å reise på disse her serieturene at du har en buss hele turen, og du ansvarlig for den, og du bestemmer selv når du tanker, vasker og holder den ren. Og da det greit å bruke de anledningene her når jeg allikevel har 2 timer pause. Tanke opp bussen midt på dagen. Jeg synes det godt å ha den disponeringen av tid og mulighet til å holde på med det her på egen hånd. Jeg hadde en fugl som drev og dreit på bussen min, så da... Få det bort! Og da var man tilbake i Flåm, og her det jo selvfølgelig ikke parkeringplass å oppdrive. Så det var bra jeg tok pausen min i Gudvangen, fordi ja, det jo selvfølgelig tull og tøys og kaos her som vanlig. Jeg håper gruppa mi kommer ganske med en gang, så vi kan komme oss vekk herifra. Det ikke engang båt her, og fullstendig kaos med busser. Godt siste gangen min her i sommer. Så fortsetter vi turen mot Lom. I dag skal vi over Sognefjellet. Og det fint! Beklager at jeg bryter inn, Magne, men her i Arendal så har vi kun 1 bussparkering. Og den bussparkeringen vil jeg si at det ikke eksisterende. For hvis du ser på skiltet bak meg, så står det at du kan stå her inntil 2 timer for hverdager og helger. Men etter middag så har du ikke lov å stå her i det hele tatt. Altså det en stoppforbudszone vi i nå. Hvis du kommer med en turbuss her, du skal bo på et hotell, enten bak meg eller på siden av meg her, så det ingen parkeringsplasser for deg. Og hvis du spør kommunen og så videre, så sier de at du kan stå på Harebakken bussterminal. Det kan du ikke gjøre, for det en ekspressbussstopp. Eller du kan stå nede på jernbanestasjonen her nede, og der det heller ikke noe merke av bussparkering. Så vi har ingen bussparkering i hele Arendal. Og det litt sånn rart, for hvis du reiser til Kristiansand, som bare en 50 minutter unna, så har de nå økt fra 2-3 plasser til 7-8 plasser. Og det bare kort tid etter at jeg la ut en liten melding om at vi mangler gode turbussparkeringer her på Sørlandet. Vi har kjørt igjennom Lærdalstunnelen, og vi står nå på ferga mellom Fodnes og Mannheller. I Sogndal så svinger vi av inn på fylkesvei 55, som skal ta oss over Sognefjellet. Veien svingete, men god inn til Gaupne, og blir smalere og smalere innover Luster, og helt til du kommer inn til Skjolden. Men når du tror du har sett smal vei, så blir det enda mer koselig når man begynner å svinge oppover fjellsidene langs Sognefjellet. Dette her nok en av mine favorittfjelloverganger i Norge. Vi skal hele 1397 meter over havet, og her finnes det rasteplasser, gode utsiktspunkt, en virkelig serverdig reise. Her møter vi lokalbussen som går mellom Lom og Sogndal, og her står det faktisk en lastebil også, en semitrailer fra Lerum. Han skal nok ut til Kaupanger og fylle opp skapet sitt med syltetøy. Vi har kommet oss ned i lavlandet etter fjellet, og her har vi havnet bak en, ja, det vel en sånn bybobil. Han her ligger kun på venstre siden av veien. Han en fare for seg selv og alle han kjører i møte. Og topphastigheten hans rundt 40-50 km i timen. Vi ankommer Elveseter hotell etter en spektakulær dag på veien. Da har jeg fått lempa bagasjen på Elveseter hotell. Fy søren, her det altså skikkelig flott og ærverdig. Jeg har hørt at rommene kanskje ikke av prima kvalitet, men ok, det jo bare en liten natt vi skal være her. For her det ganske trangt.
og interessant å komme seg inn og ut, det må jeg si. Det går bra, jeg har med meg speilet der. Da anbefaler jeg til meg selv og dere andre som kommer hit. Nå har jeg en treaksla Volvo 9009, sånn at jeg kommer meg greit rundt, men i morgen tidlig så kommer jeg til å rygge meg opp her. Og så ble jeg ganske svett da jeg kom inn her, for det er jo en sånn portal. Den hadde ikke mer plass enn den trengte. Og på steder som det her, så er det jo en lek å parkere. Fy søren, her kan man altså bare stå hvor som helst. Og så er det jo også en skikkelig tøff statue her. Midt ute i et diger statue. Og da er jeg parkert her foran Sagasøyla på Elveseter hotell. Nå skal jeg gå og skifte om, få meg en god middag, og så fortsetter jeg turen. Finner nye parkeringsmuligheter i morgen. Ny dag. Vi er på Elveseter hotell, en opplevelse som var mye kulere enn det jeg hadde tenkt og forestilt meg. Hele hotellet er jo et museum. Hotellet har gått i eierskap i 6 generasjoner, og innvendig så er det veggmalerier, kunstverk, alt er håndlaget, malt i taket, det er troll, alle bord er hjemmedreid, skikkelig kul. Rommene i seg selv var jo ganske små, det var jo gammelt, det var jo også et lite museum, men gjestene har vært veldig fornøyd med å sove her i natt. Jeg har slitt med bakdøra i går og i dag. Da jeg startet bussen da, så fikk jeg den ikke i drift. Men nå er den i hvert fall lukket seg, så jeg skal prøve å kjøre med en dør i dag. I dag er en drømmedag for passasjerene. Jeg skal nemlig til Geiranger og Ørnesvingene. Vi fortsetter jakten på Norges verste parkeringsplass. Jeg er nesten tilnærmet i sjokk. Jeg parkerer nå i Geiranger og fant plass. Og det er ikke et kaos her, men det kan jo også ha noe med at i dag snakker vi, 20. august. Vi har kommet ut av høysesongen, og nå er det fullstendig mulig å komme hit med buss. Og i dag var det en drøm å kjøre ned alle svingene. Fy søren, været er på vår side. Ikke noe særlig trafikk. Dette var bra, for sist jeg var her for et par dager siden, så tenkte jeg, Geiranger, du er ræva. Ja, det er du når du kommer til buss og kjøring og veier og parkering og alt mulig. Men i dag fikk jeg oppleve litt av gleden av å være her også. Jeg har klart å løse problemet med døra. Jeg glemte jo at jeg kjører jo en Volvo 9900 New Coach bygd i Polen. Da er det jo sensorproblemer på alle luker, så det vil si at bussen leste den luka her som åpen, selv om den var stengt. Så jeg stengte den en gang, da kom døra som den skulle, og jeg kunne kjøre igjen. Her hvor jeg står nå, så kan jeg stå i 30 minutter, og utover det så er jeg nødt til å betale for den tiden jeg står her. Og plutselig, ut av det blå, så kom det altså en 20-30 busser til Geiranger, og det ble helt smekkfullt nede i byen, så jeg klarte ikke å begynne å filme mer. Det var bare å komme seg vekk derifra, hente gruppa, og dra opp til et nytt parkeringskaos, nemlig her i Ørnesvingen. At det går an. Og nå er vi bare 2 busser her. Vi er jo selvfølgelig masse biler. En bil rygget i en annen da jeg kom opp hit, og de står og krangler bak et hjørne her. Men det er altså bare rot og helsike her oppe. Allikevel, jeg skjønner at folk skal hit, og jeg skjønner også at det er vanskelig å bygge en bedre plass, men her burde det vært regulert på et eller annet nivå. Cruisebåten som var her, den måtte dra igjen på grunn av sterk vind. Men jeg er glad for at jeg er ferdig med Geiranger nå. Nå er vi ferdig med Ørnesvingene. Det verste er gjort. Nå skal vi cruise videre mot Nordmøre. Vi skal gjennom Molde og opp til Kristiansund, hvor vi skal bo i natt. Får vi se da, om vi finner noen parkering der oppe. Så er det jo bare å gratulere Norges fergesamband. Vi kommer inn 3 busser. Klokken er 14:19. Ferga går 14:20. Bommene går ned. Båten går. Så må vi 3 bussene stå her da. Potensielt 150 mennesker som kunne komme seg over. Men ferga, han skal gå. Jeg har ikke dårlig tid. Herregud, jeg har god tid. 20 grader er det ute. God stemning. Men jeg blir ikke imponert. Det er altså så varmt og godt ute, og dette er kanskje siste gang jeg får oppleve sommertemperaturen i 2024. Ryktene sier at jo lenger nord jeg kommer nå, så blir det bare kaldere og kaldere. Bare i Molde så var det visst nok en 15 grader kaldere enn hva det var akkurat her. Så her står vi 20. august 2024. Fønvinden blåser rett i ansiktet. Man glemmer litt at man er på jobb når man har det så fint.
Jeg har kommet til Molde, og jeg har parkert nede på bussterminalen. Og ja, for å være helt ærlig, jeg har ikke peiling på hvor jeg parkerer buss i Molde. Jeg tror du kan parkere ute ved Scandic Seilet. Det er jo en bit bak i byen, og når passasjerene bare skal gå seg en runde inn i byen, så stopper jeg frekt og freidig her inne på bussterminalen. Sist jeg var her så fikk jeg beskjed om at det var helt greit å stelle seg på de ytterste sporene her, så sant ikke det er noe aktivitet i dem akkurat nå. Jeg fikk meg en deilig svele på ferga, så nå klarer jeg meg helt til Kristiansund. Og ja, vi kan jo se litt på hva som står her. Det går i Volvo og i Iveco, ser jeg her i byen. Og så var jeg på plass i Kristiansund. I natt bor jeg på Comfort Hotel Fosna, og her er det ikke mye bussparkering. Første jeg ser er en polsk buss som har parkert ulovlig. Og så får vi se da, om det er et tegn på at jeg kommer til å slite med å finne parkering i dag. Fordi resepsjonisten sa så fint. Selv Kristiansund kommune sier at vi har alt for lite bussparkeringer. Vi kunne telle 7 stykker i hele byen, så da er det bare en ting å gjøre. Ut og lete. En ting jeg ikke skjønner med byer som ikke er av hovedstadsstørrelse eller noe i nærheten, det er hvorfor kan man ikke få til å lage en liten bussparkering for busser over natta på de ulike bussterminalene. For eksempel her i Kristiansund så er det jo en liten søt bussterminal. Så nå skal vi ut og lete litt etter de parkeringene som den hyggelige resepsjonisten fortalte meg. 2 skal være borte ved kinoen i Kristiansund. 1 skal være nede på havna her, men jeg skjønte ikke helt hvor. 1 skulle være nede ved gamle rutebilstasjonen utenfor Nav. 2 skulle være oppe ved kirka. Så det blir jo da selvfølgelig i verste fall hvis det ikke jeg finner noe her nede. Nå kommer vi ned til rutebilstasjonen, og her ser jeg jo et enormt område som virkelig kunne ha blitt brukt til en eller annen sort for bussparkering. Jeg kan kjøre inn på selve området. Her ser vi at lokalbussene, for øvrig Golden Dragon, har reguleringsplass, og så er det 8 plattformer. Her synes jeg godt at i hvert fall en eller annen buss kunne klart å stå over natta. Parkering for buss i rute står det på det skiltet. Og så har du 8 plattformer som er helt tomme, og jeg er helt sikker på det at når jeg kjører bort her til venstre, så skulle det gått an å parkert en buss langs med rekka her, uten at du hadde gjort stor skade for det lokale rutebusstilbudet. Her er det jo faktisk en parkering som virkelig kunne ha blitt brukt til buss, men der står det altså lasteplass. Haha! Bussparkering? Da fant vi den. Det er da en av bussparkeringene her i byen, nede ved havna. Men jeg skal kjøre opp og se ved kinoen, for det er litt nærmere der jeg bor, og så synes jeg det er greit å stå der. Dette var en kjempeløsning hvis det ikke, men det står et underskilt, maks 8 timer. Jeg kommer til å stå der i 12-13. Der ser jeg i hvert fall en Unibuss. Ja, der var det fullt. Nei, men da stikker jeg ned og tar den på havna. Jeg skal se om jeg finner den parkeringen oppe ved kirka. Jeg liker ikke når det står underskilt. Hadde vært deilig å kunne kjørt Norge helt opp uten en bot. Og det er jo synd at vi som kjører buss skal ha den reelle frykten, for det har vi. Her har vi kirketrappa. Her er det innkjøring forbudt. Da beklager jeg så mye. Parkering forbudt over 3 timer. Og her er det generelt parkering forbudt. Og her står det parkeringbuss. Ingen underskilt. Så da gjør dere ikke som meg og kjører inn den gale veien. Gjør det heller rett, da slipper dere også den snuoperasjonen jeg skal begynne å rote med nå. Det er få ting som gjør meg så glad når jeg ser et skilt med parkering for buss. Nydelig dag på veien. Krevende som bussjåfør. Det er Geiranger og Ørnesvingene, men det var greit i dag, for det var jo ikke noe særlig trafikk og busser. Og nå har jeg kjørt 6 dager, det vil si at jeg skal ha litt pause. I morgen kommer det en kollega av meg og tar bussen videre til Trøndelag. Så får vi se hvordan parkeringssituasjonen er i Trøndelag. Det blir spennende å se. God morgen ifra Scandic Stiklestad. I dag skal vi passere midten av Norge, kan du si, halvveis i Norge. Så vi begynner å klatre oppover. Nå har vi kjørt Vestlandet, lagt fra oss vakker natur. Og nå skal vi... Kjøretappen nå er jo kanskje ikke den mest spennende vi har i hele verden, men vi skal opp til Mo i Rana i dag. Må kanskje blåse litt opp. Det ble ikke til at jeg fikk lagd noe i Trondheim i går. Jeg var faktisk ikke med bussen på det tidspunktet, så det betyr jo bare at
Jeg må dit og lage en parkeringsspesial, kanskje, i Trondheim. Nå skal jeg hente folket. Jeg synes det er litt rart når vi først har kommet til Steinkjer at ikke vi bare kjører opp til Bodø, og så tar vi Lofoten, for nå må vi til Mo i Rana, og så skal vi stresse i morgen tidlig til Bodø, og derifra så kommer vi da sent på kvelden til Moskenes, og så skal vi da inn til Leknes, men neste dagen så skal vi da ut igjen til Moskenes og regne, så vi får liksom en del sånn dobbeltkjøring, i stedet for å bare gjøre dette her enkelt og greit på en gang. Da har jeg stoppet på Snåsakroa. Jeg har nemlig noen gjester som ville se litt på utsikten, kikke litt på vannet. Men da fikk jeg streng beskjed om at her har ikke jeg en dritt å gjøre. Og dere må forhåndsbestille for å komme hit, for å gå på do. Og du slipper av nå en buss, så det er veldig enkelt å gå ut her og pisse rundt på plassen. Det er ikke lov. Nå tar han bilde av meg. Jeg har jo hørt om dette her, at det er et opplegg, men at han skal være sånn på ordentlig, trodde jeg faktisk ikke. Gratulerer med Norges verste veikro, så da kjører vi bare herifra. Så enkelt og greit gjør vi det. Yes, please, you go out. God reklame for Norge. Nå er jo alle franskmennene her veldig klare for å prate om dette her resten av dagen. Snakk om å drite seg ut. Nå ler alle av Snåsakroa. Bye bye. Nå har jeg sluppet av med gjestene på Grung Hotel. Og her er det en helt annen velkomst når vi kommer. Ingen sure menn som kaster oss bort når vi parkerer. Og så er det også et godt parkeringsområde rett bortenfor hotellet. Så nå skal vi inn og ha litt lunsj. Jeg er skrubbsulten før vi fortsetter nordover. Da har jeg fått parkert i Mo i Rana, Fjordgården hotell. Jeg har fått tanka bussen, nå er jeg støvsydd innvendig. Klokka er bare 7:30, det her er en av de tidligere kveldene. Man må jo si det at å kjøre med turister fra Steinkjer til Mo i Rana er jo en begredelig opplevelse. Det er jo ingenting langs veien. Men så har du Snåsakroa da, som er selvfølgelig Norges nye turistattraksjon. Jeg anbefaler egentlig alle som er ute og kjører buss, stopp bare innom, hils på han og ha en hyggelig opplevelse. Guiden min fortalte at hun hadde blitt nesten tatt tak i og dratt ut av restauranten. Han hadde stått og ropt på henne, og hun skulle bare kjøpe seg en kaffe, og fikk ikke lov å kjøpe kaffe. Han sa bare, ta med deg den fæle bussen din og kom deg vekk herifra. For en fyr. Så det er i hvert fall snakkisen i dag. Vi så ikke så mye langs veien, men vi fikk oppleve Snåsakroa. Her på hotellet i Mo i Rana så er det ganske greit å få parkert. Det er plass, men her var det i hvert fall god plass til både meg og en tysk kollega i dag. Men nå skal jeg løpe inn og få dusja, skifta klær og slappe av, for det er en del sånn hosting og harking i bussen, og i dag har jeg kjent meg litt sånn der. Og i morgen blir det en lang dag. Vi skal til Lofoten. Og vi setter kursen ut av Mo i Rana. Veien fra Mo i Rana er blitt veldig, veldig god. Her er det altså 90-soner stort sett hele veien. Vi har kommet oss opp på Saltfjellet, og vi ankommer Polarsirkelen. Her skal vi parkere, og som vi ser så er det god parkeringplass med bussparkering. Det her gleder et bussjåførhjerte. Selv om været er helt begredelig, kan man pent si, så er altså folkene helt i ekstase av å være her på Polarsirkelen. Og det er klart, de har jo aldri vært så langt nord i livet sitt. Og nå skal de få lov å oppleve selve Polarsirkelen før vi kjører over Saltfjellet og virkelig får oppleve Nord-Norge på sitt forhåpentligvis beste. Jeg tenkte å vise dere parkeringsplassen der ute. God plass til busser. 12 grader, det var kaldt. Jeg kan i hvert fall se 7 bussparkeringer, men så er det jo som vanlig at det står jo alltid en eller annen campingbil på de bussparkeringene. Så her har vi altså god plass til å komme oss inn og ut. Folk kan nyte Polarsirkelen. Og ja, i dag var det litt polart her oppe, det må jeg si. Jeg har faktisk aldri vært inne her, så jeg får ta en liten kikk. Fint lite sted. Masse souvenirer, utstoppet dyr. Synes kanskje kaféen så litt trist og mørk ut, men det er sikkert god mat, får vi håpe. Nå skal vi dundre over Saltfjellet i regnværet.
Sånn, da har jeg sluppet gjengen på Fauske hotell. Nå skal jeg bare kjøre meg en runde rundt for å få parkert. Kunne egentlig bare rygget bak, for jeg skal stå rett i gata her, men det er litt trafikk i dag, så det er ikke vits å begynne å rygge midt i Fauske sentrum når ikke man har noe hjelpemann. Fauske er jo en liten plass rett utenfor Bodø. Er ikke sånn kjempeplass det her når det kommer til å parkere en buss, men det er jo gateparkering her, og her bruker jeg bare å stelle meg midt i veien, rett og slett, så enkelt som det. Og så betaler jeg heller den slanten det koster for å stå her. I dag får jeg parkert med god stil. Man står jo litt i veien her når man parkerer. Det er jo et smalt felt, men det har alltid gått bra. Da skal jeg gå og få meg litt lunsj. Og da er vi fremme i Leknes. Åh, det er vakkert å være i Lofoten, og du skjønner nå at det er sent på sesongen når det begynner å skumre i nitida. Litt trist, jeg er ikke noe glad i vinter, kulde og mørke, men jeg må innse det at nå kommer vinteren. Det er ikke noen sånne knallgode parkeringsplasser her på Scandic Leknes, så det jeg gjør nå, jeg snur bussen rundt, steller meg her, vasker litt, kaller det en dag. Her kommer vinteren nå. Og med det så avslutter vi for i dag, og i neste episode så skal vi ut og lete parkeringsplasser i Lofoten, Harstad, Tromsø, ja, helt opp til Nordkapp. Det blir veldig, veldig spennende. Men tusen takk for at du så filmen her i dag, og om du liker det du ser, klikk på knappen her nede, den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss, på en annen plass. Ha en god dag. Jeg får vel vaske litt da.